أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Med Guds nåde så nærmer vi oss nå slutten av den 35. årskonferansen, og jeg vil benytte anledningen i dag til å rette deres oppmerksomhet mot beskjeden fra den 5. kalifen som ble lest opp i går, og hvis oversettelse dere skal ha fått utdelt i dag. Ord skriver: Mitt budskap til dere på denne årskonferansen er at dere alltid skal være oppmerksomme på betingelser for troskapsløftet, for at dere må endre dere til det bedre. Så i henhold til denne formaningen, og med utgangspunktet i utfordringer som AIM i Norge står overfor, har jeg i dag valgt å belyse en del av den 6. betingelsen fra troskapsløftet, og delen som jeg har valgt lyder: Den som inngår troskapspakten vil avholde seg fra uislamske skikker og lystige tilbøyeligheter. Koranen formaner de troende i følgende ordlag: فَلَا تَتَّبِعُوا الْهَوَىٰ أَن تَعْدِلُوا وَإِن تَلْوُوا أَوْ تُعْرِضُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا. Oversettelsen av denne delen lyder som så: Og følg ikke deres begjær, slik at dere unngår rettferdighet, og om dere snur og vender på saken, eller unnviker den, så er Allah sannelig vel underrettet om det dere gjør. Det er tydelig fra dette verset at det som skaper hindringer på veien til selv det første steget mot troen, er menneskets egne lyster og begjær. Spesielt i den vestlige verden, påvirket av dens glamour og glans, har noen av oss offret rettferdighetens krav, og på grunn av konkurranse eller for å vise seg fram, har lastet seg med unødige lån. Noen foreldre, og også unge, går langt utover sin evne i forbruk, spesielt i tilknytning til skikker og praksiser i forbindelse med giftermålet, med den unnskyldning at man gifter seg jo bare en gang i livet. Noen bruker kreditt, og noen tar til og med forbrukslån for å dekke sine antatte behov. Det sier seg selv da at de har fjernet seg fra den gyllene middelvei, og også offret rettskaffenheten. Den 5. kalifen, må Allah være hans hjelper, formaner mot dette i følgende ordlag: Når uislamske skikker begynner å tilta, da fører det til at mennesket blir fullstendig blind. Og neste steget som følger, er at det helt og holdent blir et offer for lyster og begjær. Enda det, etter å ha tegnet troskapspakten, lover å avholde seg fra lystige tilbøyeligheter og underkaste seg helt autoriteten til Allah og hans sendebud, må Allahs velsignelser og fred være med ham. Hva er det Allah og hans sendebud ønsker av oss? Nettopp det at vi skal følge deres befalinger og forlate uislamske skikker og lystige tilbøyeligheter. Allah den opphøyde sier i Koranen: فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَاعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِّنَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. Og oversettelsen av dette verset er som så: Og om de ikke følger din oppfordring, så vit at de kun følger sine ønsker. Og hvem er mer villfaren
enn den som følger sine ønsker helt uten rettledning fra Allah. Allah rettleder sannelig ikke det urettferdige folk. Guds dom er ikke til å misforstå her. De som kun følger sine ønsker, sørger selv for å stenge døren til rettledningen. Og i de siste dager skulle dette tilta i så stor grad at profeten, må Allahs velsignelse og fred være med ham, måtte advare oss mot det. Hadrat Abu Barza beretter at den verdige profeten, må Allahs velsignelse og fred være med ham, sa: «Det som gjør meg mest bekymret for dere, er begjæret som vil unnfanges i deres livmorer og kjønnsdeler, og likeledes villfarelsen som skyldes lystige tilbøyeligheter.» Den utlovede Messias, fred være med ham, og denne tidens reformator, gir oss veiledning i følgende ord. Han sier: «Så lenge mennesket ikke gjør et hardt arbeid og en sann streben for å erverve den skatten av erkjennelsen som ligger i islam, og hvis anskaffelse fører til en død over det syndige liv, og mennesket ser og hører Gud, så lenge kan ikke den erkjennelsen oppnås.» Så den velsignelsen som vi alle ønsker oss, nemlig at vi kan kommunisere med Gud, kan ikke fås så lenge ikke vi streber og arbeider for å søke Gud i fullstendig lydighet overfor ham. Det er forunderlig at mennesket arbeider og strever i flere år for å få en akademisk grad, hvis utfall ikke er garantert engang. Men når det gjelder å søke å oppnå Gud, så ønsker mennesket å få resultat uten å arbeide og ofre for det. Den utlovede Messias, fred være med ham, henvender seg slik til dem som ikke er klare for å ofre sine ønsker, lyster og begjær for Guds skyld, men regner seg likevel for å være en del av hans trossamfunn. Han sier: Allah den opphøyde sier det klart og tydelig i Koranen: وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. Det vil si, hva angår den som frykter sin Herres stilling og avholder seg selv fra begjær, så vil hagen visselig bli hans bosted. Han skriver videre: det er en lett sak når en på håndmodig vis kan si at jeg tror på Allah, når troens tegn og frukt dog ikke viser seg. Da er det ikke annet enn tom tale. Slike er likegyldige overfor Allah, den opphøyde, og heller ikke Allah bryr seg om dem. Så beretter han om de troendes egenskaper. Og da skriver han: troende er de som avholder seg fra unyttige gjøremål, tom tale, unødige handlinger, unyttige forsamlinger, unødig samvær, fåfengte relasjoner og forhold og unyttige lidenskaper. Deres tro når det stadiet at det å avholde seg i en slik grad blir enkel for dem. Dette fordi på grunn av økningen i troen får de et visst forhold til Gud, den barmhjertige. Det går derfor klart fram fra Koranens lære og den utlovede Messias skrifter at vi må gjøre en jihad mot uislamske skikker. Denne jihaden må også være mot begjær og lystige tilbøyeligheter. Og viktigheten av en slik streben blir enda mer tydelig når man ser blant ungdommen at på grunn av påvirkningen fra det vestlige samfunnet er det en økende trend til å ta til seg uislamske skikker. Under påvirkning av egoistisk begjær og lidenskap argumenteres det så for at Koranen har jo ikke gitt noe eksplisitt forbud mot det. Enda hjertet bevitner at det er en unødig, unyttig og fåfengt handling uten noen gunst for det åndelige. Den 5. kalifen, må Allah være hans hjelper, advarer oss med å si:
Sykdommen med å hengi seg til tom tale, unødige handlinger og annet unyttig holder for tiden på å få fotfeste. Og denne sykdommen er også til hinder for gudfryktighet og rettferdighet. Og denne sykdommen angriper slik i det stille at selv etter at man er rammet av den, er man ikke klar over hvilken sykdom man er rammet av. Dette fordi hele samfunnet, på ethvert sted, område og land, er rammet av denne. Det er derfor viktig at vi hele tiden gransker oss selv, at ikke vi igjen graver oss i myren som profeten Muhammad, må Allahs fred og velsignelse være med ham, og den utlovede Messias, fred være med ham, har dratt oss ut av. Til slutt så ønsker jeg å takke alle våre gjester og deltakere for denne jalsa. Jeg vil nå si en del av det jeg har sagt også på urdu. खुदा के फजल से जमात अहमदिया नार्वे का 35वां जलसा सालाना अपने इख्तिताम को पहुंच रहा है। खाकसार इस मौके पर आपकी तवज्जो हजूर अनवर अय्यदुल्लाह ताला बिन नसर अज़ीज़ के उस पैगाम की तरफ मबजूल करवाना चाहता है जो कल आपके सामने पेश किया गया था। हजूर फरमाते हैं, मेरा इस जलसे पर आपको ये पैगाम है कि हर वक्त शराइत बैत को अपने सामने रखें, अपने अंदर पाक तब्दीलियाँ करें, आपके अपने अंदर पाक तब्दीलियाँ पैदा करें। सो इसी इरशाद के तहत खाकसार ने आज जमात अहमदिया नार्वे के हालात और पेश आने वाली बाज़ मुश्किलात के पेश नज़र शराइत बैत में से छठी शर्त के एक हिस्से का इंतखाब किया है। इस हिस्से के अल्फाज यूँ हैं कि बैत कुनंदा अहद इस बात का करे कि तबाए रस्म और मुताबित हवा व हवस से बाज आ जाएगा। कुरान करीम मोमिनों को नसीहत करते हुए फरमाता है, बस अपनी ख्वाहिशात की पैरवी ना करो, मुबादा अदल से गुरेज करो, और अगर तुमने गोल मोल बात की या पहलू तही कर गए तो यकीनन अल्लाह जो तुम करते हो उससे बहुत बाखबर है। इस आयत से वाज़ेह है कि ईमान की पहली सीढ़ी यानी अदल में रुकावट डालने वाली चीज़ इंसान की अपनी ख्वाहिशात हैं। ख़ास तौर पर इस मग़रबी मुआशरे में दुनिया की चकाचौंध से मुतासर होकर हम में से बाज़ कभी मुकाबले में और कभी नमूद नुमाइश की खातिर अदल के तकाज़ों को कुर्बान करते हुए अपने ऊपर कर्ज़ का बोझ लाद लेते हैं। बाज़ वालदैन और नौजवान भी ये उज़्र बनाकर कि शादी तो एक ही दफ़ा करनी है, रसूमात की तकमील में अपनी इस्तिताअत से बढ़ चढ़ कर ख़र्च करते हैं और इस खर्च को पूरा करने के लिए कर्ज़ का सहारा लेते हैं, या इसराफ से काम लेते हैं और मियाना रवी के रास्ते से हट जाते हैं। हज़रत खलीफातुल मसीहुल खामिस सैयदुल्लाह ताला बिन नसर अज़ीज़ जमात को नसीहत करते हुए फरमाते हैं, जब रस्में बढ़ती हैं तो फिर इंसान बिल्कुल अंधा हो जाता है, और फिर अगला कदम ये होता है कि मुकम्मल तौर पर हवा व हवस के कब्ज़े में चला जाता है। जबकि बैत करने के बाद तो वो यह अहद कर रहा है कि हवा व हवस से बाज आ जाएगा और अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुकूमत मुकम्मल तौर पर अपने ऊपर तारी कर लेगा। अल्लाह और रसूल हमसे क्या चाहते हैं? यही कि रस्म व रवाज और हवा व हवस को छोड़कर मेरे अहकामात पर अमल करो। अल्लाह ताला कुरान शरीफ में फरमाता है, अगर वो तेरी इस दावत को कबूल ना करें तो जान ले कि वो महज अपनी ख्वाहिशात की ही पैरवी कर रहे हैं, और उससे ज़्यादा गुमराह कौन होगा जो अल्लाह की हदायत को छोड़कर अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करे। अल्लाह हरगिज़ ज़ालिम कौम को हदायत नहीं देता। इस आयत से अल्लाह ताला का फ़ैसला तो वाज़ेह है कि जो लोग सिर्फ़ अपनी ख्वाहिशात की पैरवी कर रहे हैं
وہ خود اپنے ہاتھ سے اپنی ہدایت کا رستہ بند کر رہے ہیں، اور آخری زمانے میں اس کا زور اس قدر ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں خصوصاً انتباہ فرمایا۔ حضرت ابو برزہ روایت کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ بات جس کے سبب سے میں تمہارے بارے میں خائف ہوں، وہ ایسی خواہشات ہیں جو تمہارے شکموں اور تمہاری شرمگاہوں میں پیدا ہو جائیں گی، نیز ہوا و ہوس کے نتیجے میں پیدا ہونے والی گمراہیوں کے بارے میں بھی خائف ہوں۔ پھر اس زمانے کے امام حضرت مسیح موعود علیہ السلام ہماری رہنمائی کرتے ہوئے فرماتے ہیں، جب تک انسان سچا مجاہدہ اور محنت نہیں کرتا، وہ معرفت کا خزانہ جو اسلام میں رکھا ہوا ہے اور جس کے حاصل ہونے پر گناہ آلود زندگی پر موت وارد ہوتی ہے، انسان خدا تعالیٰ کو دیکھتا ہے اور اس کی آوازیں سنتا ہے، اسے نہیں مل سکتا۔ وہ نعمت جس کے ہم سب خواہش مند ہیں کہ خدا سے ہم کلام ہوں، مل نہیں سکتی جب تک کہ ہم مکمل طور پر فرمانبرداری اختیار کرتے ہوئے خدا کو حاصل کرنے کے لیے محنت اور کوشش نہیں کرتے۔ اور یہ عجب بات ہے کہ انسان دنیا کی ایک معمولی ڈگری کے لیے تو کئی سال محنت اور جستجو کرتا ہے، حالانکہ اس نتیجے کی کوئی گارنٹی بھی نہیں ہوتی، لیکن جہاں خدا کو ڈھونڈنے اور پانے کی بات آتی ہے تو انسان چاہتا ہے کہ بغیر مشقت و قربانی کے ہی مل جائے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام ان لوگوں کو مخاطب کر کے جو خدا کی خاطر اپنی خواہشات کی قربانی کرنے کے لیے تیار نہیں، لیکن اپنے آپ کو آپ کی جماعت میں سمجھتے ہیں، فرماتے ہیں، چنانچہ صاف طور پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَىٰ فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَىٰ۔ یہ تو سہل بات ہے کہ ایک شخص متکبرانہ طور پر کہہ دے کہ میں اللہ تعالیٰ پر ایمان لاتا ہوں، اور باوجود اس دعوے کے اس ایمان کے آثار و ثمرات کچھ بھی پیدا نہ ہوں۔ یہ نری لاف زنی ہوگی۔ ایسے لوگ اللہ تعالیٰ کی کچھ پرواہ نہیں کرتے، اور اللہ تعالیٰ بھی ان کی پرواہ نہیں کرتا۔ پھر مومن کی صفات بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، مومن وہ لوگ ہیں جو لغو کاموں، لغو باتوں اور لغو حرکتوں اور لغو مجلسوں اور لغو صحبتوں سے اور لغو تعلقات سے اور لغو جوشوں سے کنارہ کش ہو جاتے ہیں، اور ایمان ان کا اس درجہ تک پہنچ جاتا ہے کہ اس قدر کنارہ کشی ان پر سہل ہو جاتی ہے، کیونکہ بوجہ ترقی ایمان کے کسی قدر تعلق ان کا خدا رحیم سے ہو جاتا ہے۔ بس قرآنی تعلیم اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کے ارشادات سے واضح ہے کہ ہمیں رسومات اور ہوا و ہوس کے خلاف جہاد کرنا ہوگا، اور اس کی اہمیت اس وقت اور بھی بڑھ جاتی ہے جب یہ نظر آ رہا ہو کہ نوجوانوں میں مغربی معاشرے سے متاثر ہو کر اس معاشرے کی رسومات کی طرف رجحان بڑھ رہا ہے۔ نفسانی خواہشات اور جوش کے زیر اثر پھر اس پر دلیل دینے کی کوشش کی جاتی ہے کہ قرآن کریم نے اسے حرام تو قرار نہیں دیا، حالانکہ دل جانتا ہے کہ لغو اور بیہودہ عمل ہے اور اس عمل کا کوئی روحانی فائدہ نہیں۔ حضرت خلیفۃ المسیح الخامس سید اللہ تعالیٰ بن نصر العزیز فرماتے ہیں، لغو باتوں اور لغو حرکتوں اور لغویات میں ڈوبنے کی یہ بیماری آج کل کچھ زیادہ جڑ پکڑ رہی ہے، اور اسی وجہ سے یہ بیماری تقویٰ میں بھی روک بنتی ہے، اور اس طرح غیر محسوس طور پر اس کا حملہ ہو رہا ہے کہ اس بیماری کی گرفت میں آنے کے بعد بھی انسان کو یہ احساس نہیں ہوتا کہ وہ کس بیماری میں گرفتار ہے، کیونکہ پورا معاشرہ ہر جگہ اور ہر علاقے میں اور ہر ملک میں اس بیماری میں مبتلا ہے۔ بس ہمیں ہر وقت اپنا محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے کہ کہیں ہم آہستہ آہستہ پھر سے ان لغویات اور رسم و رواج کی گرفت میں تو نہیں آ رہے
جن سے ہمیں 1400 سال قبل حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نکالا، اور آج کے دور میں آپ کے سچے عاشق صادق حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے نکالا تھا۔ بس یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے اور سوچ کا مقام ہے۔ اس اجلاس کے اختتام سے پہلے خاکسار دعا کی درخواست کرے گا نمائندہ مرکزیہ سے مبارک احمد تنویر صاحب سے۔ اس سے پہلے خاکسار تمام مہمانوں کا اور کارکنان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہے، اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی شاملین جلسہ کے لیے دعاؤں پر اپنی گزارشات کو ختم کرے گا۔ حضور فرماتے ہیں، ہر یک صاحب جو اس للہی جلسے کے لیے سفر اختیار کریں، خدا تعالیٰ ان کے ساتھ ہو اور ان کو اجر عظیم بخشے اور ان پر رحم کرے، اور ان کی مشکلات اور اضطراب کے حالات ان پر آسان کر دے، اور ان کے ہم و غم دور فرمائے، اور ان کو ہر یک تکلیف سے مخلصی عنایت کرے، اور ان کی مرادات کی راہیں ان پر کھول دے، اور روز آخرت میں اپنے ان بندوں کے ساتھ ان کو اٹھاوے جن پر اس کا فضل و رحم ہے، تا اختتام سفر ان کے بعد ان کا خلیفہ ہو۔ اے خدا، اے ذوالمجد والعطا اور رحیم اور مشکل کشا، یہ تمام دعائیں قبول کر اور ہمیں ہمارے مخالفوں پر روشن نشانوں کے ساتھ غلبہ عطا فرما کہ ہر یک قوت اور طاقت تجھی کو ہے۔ اب خاکسار درخواست کرے گا نمائندہ مرکزیہ مبارک احمد تنویر صاحب سے کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لے آئیں اور دعا کروائیں۔ جزاک اللہ۔